Og velkommen til denne serien om regneark. Vi kommer til å bruke Microsoft Excel som en del av Microsoft Office-pakken for å gå gjennom regneark. Det finnes alternativer, sånn som I LibreOffice, som gratis. Det finnes også andre alternativer. Microsoft Excel den mest utbredte varianten av regneark for tiden, og det finnes på veldig mange skoledatamaskiner, og derfor passer det bra til det vi skal gå gjennom nå. Vi kommer her til å gå gjennom versjon 2013, som den nyeste versjonen av Office. Det vi ser her da altså Microsoft Excel. Dette forsiden. Her har vi de ulike menyene på toppen, og for hver meny så har vi da altså et bånd med ulike verktøy. Under det båndet så har vi en formellinje der vi kan skrive inn formler. Nedenfor så har vi et rutenett. Det består av flere kolonner som går nedover, og flere rader som går bortover. Dette rutenettet her, som består av rader og kolonner, blir da som et koordinatsystem. Når jeg står I den cellen helt øverst til venstre, så kan jeg se at jeg står I cellen A1. Dette kalles en cellereferanse. Og hvis vi ser over her, så ser vi cellereferansen for den cellen jeg står I akkurat nå. Disse cellereferansene bruker vi når vi skal gjøre utregninger. Vi skal se litt mer på det etter hvert. Så vi har altså båndet med ulike verktøy, og vi har en formelinje, og vi har et rutenett som består av kolonner og rader, og inni der det da mange celler. Lenger ned I programmet så har vi da arkene, og nå ser vi at vi står på ark 1, og her kan vi da ha flere ark. Hvis vi ønsker å lage flere ark, kan vi trykke på den plussen som står til høyre for ark 1. Da lager han et nytt ark 2, og da kan vi tenke oss til at hele Excel en bok med mange ark, og foreløpig så den to ark. For å gå imellom de ulike arkene, så trykker jeg på arkene her nede. Da skal vi begynne å gjøre det som Excel best til, nemlig å gjøre beregninger. Excel veldig godt for å gjøre beregninger og visualisere data, I tillegg til å sortere og filtrere data. Da starter jeg med I celle A1, altså øverst venstre, og skriver et tall. Og da skriver jeg for eksempel 55, og så skriver jeg I A2 45, og så vil jeg summere disse to tallene. Da går jeg ned til A3. Og da ser jeg altså at jeg I kolonne A, rad 3. Hvis jeg vil ha svaret her nå, så står jeg der, og så skriver jeg lik. Jeg kan også gå på formellinja for å skrive denne formelen her. Altid når vi skal gjøre matematiske beregninger I Excel, så starter vi med å skrive lik. Og så skriver jeg da formelen for å gjøre utregninger. Da skriver jeg A1. Pluss A2. Og da ser vi at A1, når det blir markert, så blir det en blå ramme rundt det, og når A2 blir markert, så får det en rød eller rosa ramme. Dette for å indikere I regnearket hvor vi gjør de utregningene, så vi ser at vi har skrevet inn riktig formel. Når jeg har gjort det, så kan jeg trykke Enter på tastaturet, og da ser vi at han har gjort en utregning. Hvis jeg nå går til C1, og så skriver jeg da for eksempel 33, og så går jeg til C2, og så skriver jeg 22. Nå skal jeg, på samme måten som jeg gjorde I stad, gjøre en utregning, og finne ut hva summen av disse to tallene Det første jeg gjør, å gå på formellinja og skrive lik, for nå skal jeg gjøre en matematisk beregning. Men I stedet for å skrive cellereferansene, altså A1 pluss A2, så kan jeg her nå trykke på celle C1. Da ser vi at han skriver formelen her oppe automatisk, samtidig som han markerer den cellen.
Når jeg har gjort det, så kan jeg trykke på det matematiske symbolet jeg ønsker å bruke, i dette tilfellet pluss. Og så kan jeg trykke på den neste cellen, som blir C2. Og ser jeg at de to cellene nå markert, og jeg ser det også fargene i formlinjen. Da kan jeg trykke Enter, og jeg får svaret. Det altså to måter for å skrive inn disse formlene på. Den ene at du skriver den inn helt manuelt, og da må du ha oversikt over hvilken cellereferanse det er snakk om. Når man kommer litt lenger ned i regnearket, sånn som jeg markerer nå, så nå står jeg altså på G9, og det lett å se, for jeg kan se i markeringsfeltet her at det G9 som markert. Men da det litt vanskeligere å se hva cellereferansen på de ulike cellene, og da det ofte en fordel å kunne klikke på de cellene som du skal bruke i beregningen. Nå har vi gjort to enkle utregninger. Nå skal vi ta en tredje. Da går jeg altså til E1, og så skriver jeg for eksempel 12. Så går jeg til E2, og så skriver jeg 13. Og så vil jeg ha svaret under. Og jeg gjør det samme som jeg gjorde i stad. Jeg trykker lik. Den første, pluss, og sånn, jeg trykte en feil, trykker jeg escape for å gå tilbake. Jeg ser her at jeg har trykt spørsmålstegn i stedet for lik, så går jeg bare opp og retter det. Lik, E1, pluss med tastaturet, og E2, og trykker enter. Det som fint nå, det at hvis jeg nå trykker på et sted der svaret står, sånn som her så står det 100, så står det ikke 55 pluss 45 her oppe. Det står en formel, og det gjør at jeg kan nå gå inn og endre den tallene som inne her. I stedet for 55 så kan jeg skrive 65 og trykke enter. Og vi ser at svaret oppdaterer seg, og nå det da altså 110 i stedet for 100 som det var i sted. Dette altså helt grunnleggende Excel. Hvordan man legger inn tall, og hvordan man gjør enkle beregninger.